velkommen til Kaffe og Vaffel her på Buktafestivalen. Her har vi, som dere sikkert vet, kaffe og vaffel. Og nytt av året, vi har ølkringle. Det passer perfekt til pils. Og buktøle, så klart. Anna enn ølkringle, så har vi løkfokaccia i år. Og vi har også småkake. Alt dette er levert fra kaffebønner, og de lager jo, som dere kanskje vet, top-notch varer. Kom og prøv det.